Norskprøven, muntlige øvelser. Bør butikken åpne på søndag? Synes du butikkene bør være åpne på søndager? Jeg mener at butikkene bør være åpne på søndager. For det første gir det folk flere muligheter til å handle når de har fri, spesielt de som jobber mye i løpet av uken. Det er også praktisk for familier som kanskje har mer tid til å handle sammen i helgen. På den andre siden kan det være utfordrende for de ansatte som må jobbe på søndager. De trenger også en dag fri til å hvile og tilbringe tid med familien. Alt i alt tror jeg fordelene med å ha åpne butikker på søndager er større enn ulempene. Noen synes det er greit at butikker er åpne på søndag fordi det er praktisk. Andre mener at søndagen bør være en dag for hvile og at butikkene bør holde stengt. Det er viktig å tenke på hva som er best, for både kunder og ansatte. Noen ganger er det nødvendig for butikker å være åpne på søndag for å konkurrere med andre butikker. Det er viktig å diskutere hvordan åpningstider påvirker lokalsamfunnet på lang sikt. Hva skal til for å lære nye ting raskt? Hva synes du er viktig for å lære nye ting raskt? For å lære nye ting raskt, tror jeg det er viktig å ha en klar plan og gode ressurser. For eksempel, når jeg skal lære et nytt språk, liker jeg å bruke apper og se på YouTube-videoer. I tillegg er det viktig å praktisere regelmessig og repetere det man har lært ofte. Å sette seg konkrete mål og være motivert hjelper også veldig mye. Det er også bra å ha en mentor eller en venn som kan hjelpe og støtte deg underveis. Kan du snakke om kjønnsroller i samfunnet? Hva er din mening om kjønnsroller i samfunnet i dag? Jeg synes kjønnsroller i samfunnet er et viktig tema å snakke om. Før ble det forventet at menn og kvinner gjorde spesifikke ting, både hjemme og på jobb. Men nå ser vi at dette endrer seg. Kvinner kan ha viktige jobber, og menn kan være hjemme med barna. Jeg synes det er viktig at folk kan velge hva de vil gjøre, uansett om de er menn eller kvinner. Noen ganger er det biologiske forskjeller som gjør at vi er flinke til forskjellige ting, og det er helt greit. Men ingen bør føle seg presset til å gjøre noe bare på grunn av kjønnet sitt. Det er viktig at vi respekterer at alle har forskjellige interesser, og at vi får lov til å følge dem. Det handler om å gi alle muligheten til å være seg selv og gjøre det de vil, uavhengig av hva samfunnet forventer av dem basert på kjønn. Vi må jobbe for å skape et samfunn der alle har like muligheter, uansett kjønn, slik at ingen føler seg begrenset av stereotype kjønnsroller. Hva er viktig når man velger utdanning? Hva mener du er viktig å tenke på når man skal velge utdanning? Når man skal velge utdanning, er det viktig å tenke på sine interesser og hva man liker å gjøre. Hvis man studerer noe man er interessert i, er det lettere å motivere seg og gjøre det bra.
Det også viktig å vurdere jobbmulighetene etter endt utdanning. Man bør undersøke om det behov for den kompetansen man ønsker å oppnå. I tillegg kan det være lurt å snakke med folk som allerede jobber i det feltet for å få en bedre forståelse av hva det innebærer. Til slutt det viktig å tenke på hvor utdanningen tilbys og om det passer med ens personlige livssituasjon. Kan du snakke om reklame? Hva synes du om reklame? Det noe du liker eller ikke liker ved det? Reklame en del av hverdagen vår, og jeg har blandede følelser om det. På den ene siden kan reklame være nyttig, fordi den informerer oss om nye produkter og tilbud. For eksempel, når jeg ser reklame for en ny teknologi, blir jeg nysgjerrig og vil lære mer om det. På den andre siden kan reklame være irriterende, spesielt når det for mye av det, eller når det avbryter det jeg ser på. Det også bekymringsfullt at reklame kan påvirke barn og unge på en negativ måte ved å skape urealistiske forventninger. Alt i alt tror jeg det viktig å ha en balanse og regulere mengden og typen reklame vi blir utsatt for. Frivillig arbeid. Hva mener du om frivillig arbeid? Det noe du synes viktig? Jeg synes frivillig arbeid veldig viktig. Det gir oss muligheten til å bidra til samfunnet og hjelpe de som trenger det mest. Selv har jeg vært frivillig i en organisasjon som hjelper eldre mennesker, og det har vært en veldig givende opplevelse. Frivillig arbeid gir også en følelse av fellesskap og kan lære oss nye ferdigheter. Det kan også være bra for å bygge nettverk og få erfaring som kan være nyttig i arbeidslivet. Dessuten viser forskning at det å hjelpe andre kan forbedre vår egen mentale helse og gi oss en følelse av mening i livet. En bok har påvirket livet ditt. Hvilken bok har hatt størst innvirkning på livet ditt, og hvordan har den påvirket deg? Rik pappa, fattig pappa en bok som har påvirket livet mitt på en positiv måte. Den handler om to fedre med forskjellige økonomiske filosofier. Boken lærte meg mye om hvordan man kan tenke annerledes om penger og økonomi. Jeg lærte at det viktig å investere og jobbe smart med pengene sine. Boken lærte meg også om betydningen av å utdanne seg og lære nye ting hele livet. Et av hovedpoengene i boken å skille mellom aktiva og passiva. Jeg likte spesielt historiene og eksemplene som ble delt i boken. Etter å ha lest den, begynte jeg å tenke annerledes om hvordan jeg bruker pengene mine. Jeg tror at kunnskapen jeg fikk fra denne boken vil hjelpe meg i fremtiden. Rik pappa, fattig pappa en bok jeg vil anbefale til andre som ønsker å lære mer om økonomi og personlig utvikling.